Jeg heter Vinglepetter, og jeg er veldig ubesluttsom. Må du holde bak der? Ja! Sjekk øyet mitt som en kinese. Sjekk tenna, det var dritsvær. Au! Det skal ikke være med kinesere. Hallo, sjekk tenna mine. Håret min var en kineser. Det var skikkelig stygt. Jeg var dritsvær. Pernille! Jeg klarte opp på det. Slik er det helt på sted. Det er bare kroppen. Jeg får sånn her. Hei! Har jeg så dårlig Jeg heter Hans Petter. Og jeg er 24 år. Og jeg er 24 år, og jeg kommer fra Oslo. Sjekk ned på meg, ja! Sånn dritsvær, liksom. Gi meg et kyss og slipp av. Hvorfor så du på? Sjekk deg, ja! Æsj, jævla stygt. Kom nærmere, du. Hei. Se da. Kom litt nærmere nå. Jeg går litt tilbake. Det er jo lang nese. Sjekk haka di, ja. Dritsvær, liksom. Sjekk leppa mi. Det går så skikkelig langt ut som en klovn, liksom. Hei, vi er bestevenner. Jeg kunne høre at du svelger helt hit, liksom. Det går så langt ifra. Katta Kai og Bente. Om du bøyer deg litt der, da. Du var litt sånn lav, ikke sant? Katta Kai og Bente. Hva er det eventyr? Katja Kai, sjekk det. Gå lenger opp nå, så det har skikkelig lang hals, liksom. Ha det! Se philips.blogg.no. Nå stopper jeg nå.